Det er alltid å ta til høyre, så i dag tenkte vi skulle ta til venstre. Det er sjokkerende hvor lange tid jeg bruker om morgenen. Sånn som i dag tenkte jeg, skal jeg være på kontoret nøyaktig klokken 6. Sette meg ned for å begynne å redigere. Nå jeg klokken 6. Ikke pleier å ta denne veien her. Det jo en omvei. Det kommer nok frem. Sånn, tøflene på. Det var alt litt koseligere. Ser jo helt jævlig ut her nå. Det får vi fikse etterpå. Vi får jo besøk i dag, så det må se fint ut. Klem på ryggen. Iskald på fingrene. Svett i revsprekker. Og tjerno i nummer. Har vi blitt gammel og grinete. Ja, jeg tror jeg har blitt koselig ute. Faen altså, jævla idiot! Jeg har denne koppen her halvfull med kokvarmt vann. Jeg skulle helle denne over aeropressen. Det endte opp med at jeg sølte ut over hele jævla golvet. Hater han! Fitta, hore altså! Faen, helvete! Kaffis gjør det faen meg bare i så fall. Fitta! Satan! Helvete! Satan! Sur fra før av, fordi at jeg var kald, igjen var sent til kontoret, greier faen meg aldri være klokka 6. Nå er klokka, som vi ser, 6.39. Fitta! Og det er 40 minutter siden jeg begynte å redigere. For jeg har et møte med Simon. Klokka 10. Det tar meg cirka 4 timer å redigere. Hvis jeg er effektiv. Og det ser jævlig mørkt ut akkurat nå. Alt for mye som skjer denne dagen. Og jeg er dritforbannet. Pissestresset. Sur. Irritert. Men nå skal jeg få kaffe da. Så kanskje jeg bare ber om å høre det. Det er ikke noe jævla partyboys humør nå i så fall. Dette passer veldig bra til humør nå. Curious pig. Hvordan kan du ikke bli bedre mør dette? Takk, Furious Pig. Fikk meg bedre mør. Så dette er planen hjemme for alle på det sterkeste. Hvis du er i dårlig mør, Furious Pig. Nå redigerer! Har du tenkt deg litt om? Slett inn i et sol. Jeg har tenkt meg litt om, Gunnar. Jeg har tenkt meg litt om. Det er viktig med solo inn. Ok. Herre. Dette var Christian. Han da fra. Jesus, for nå har jeg luftet litt igjen. Det lukter så jævlig fis. Ja, Christian Fonde. Det er mitt manifesto. Jeg ser for meg rektoren da, som sitter på kontoret sitt. Det er egentlig veldig mye annet å gjøre på. Men så tar seg tid til å skrive en sånn saklig brev. Skal jeg sitte her? Ja. Du sitter og redigerer og gjør hele dritten selv? Ja. Det er veldig imponert over. Jo, takk. Hvorfor står du opp så tidlig? Jeg må. Jeg er en første i verden som får se dette. Ja. Ok.
Hva er det mest avslappet dyre I djungelen? Slott. Mange tror det, men det faktisk skilpadder. Ok. Skal jeg si skilpadder I stedet for? Herregud! Det var så bra at han var dårlig. Fy faen, den satt! Ja. Helvete! Min gode venn, Yrke, som du nettopp har truffet. Han var nesten... Han hadde truffet en sånn der en kung-fu-ekspert, som da lærte han hvordan han kunne lage den beste high-fiven. Jeg husker ikke detaljer nå, det må muligens Yrke ta, men en ting som jeg beit meg merke I hvert fall, det at den skal fokusere på albuen. Albuen, albuen! Ja. Skal jeg skrive den nå? Hæ? Den ser nice ut. Jeg har med gaver til deg, fra Storbyen. Jeg har med den. Ja! Element pulp. Seriøst, den var det beste. Hardcore fra Hartefoss. Åh, oh, catchy. Langt inn I Gudbrands dal. Faen, så fett, altså. Strålende produksjon. Ikke sant? Det alltid kjekt å se. Og har båt å gjøre det. Etter det, så jeg kommer å sjekke alltid. Og jeg har med en plate som utilgjengelig for allmuen. Enda ikke utgitt. Ser sånn ut. Oi, oi, oi! Satt et så kul cover da. Jesus! Satt ikke den? Trine og Kim som har laget det. Fy faen! Shit da. Hva tid har det kommet ut? 28. april. Åja, oh, shit! Så du kan blaste den før alle andre. Oh. Du kommer til å bli så herda I hånda når vi løper denne filmen. Tjokk hud inn I hånda. Hvis du har veldig tjokk hud inn I hånda, så ser jo alle folk at du en veldig high five-verdig person. Oh. Tusen takk, Kristian. Åh! Men her var jeg faen så blæst da. Så har jeg jo med meg noen platetips. Så må du gå rett på det. Oh! Du inviterte meg til å ta med noen plater som jeg kunne anbefale. Og jeg har tatt med plater som egentlig ikke har noen annen sammenheng enn at det sånne plater som jeg til støtt og stadighet kommer tilbake til. Me Without You, det et band fra Philadelphia, der osten kommer fra, som du kanskje kjente. Det der osten fra? Jeg aner ikke. Er publikum klar for plattetips nummer to? Er dere klar? Ja! Ja! Nummer to, Leatherface. Dette britisk punkrock av den røffe, ubehøvla, sjukt melodiøse typen. Fine, bittre tekster som løfter hele greia. Det en av de skivene der alle låtene dritbra. Platetips nummer tre fra Onkel Kristian sin platepekk. Jeg liker det at du gul sinne påske. Ja da! Ja, jeg veldig høytidsorientert. Jeg vil jo gjøre litt ære på påsken da. Ja. Richard Jones. Beyond the Valley of Ultra Hits. Dette en av de der platene som startet som en stakkarslig liten soveroms-CDR-utgivelse, som fort kunne bli glemt hvis det ikke var for den ble lukket opp og gitt ut på vinyl, reutgitt. Jeg er ikke for større her nå, men du matcher platene når man litt I samme mønster. Ja da, det her jordnær, men grandios elektronisk popmusikk. Det var veldig kjent. Ja, veldig bra. Hæ? Ja! Det finnes 100 stykk. Vær så god. En av de dine. Hun var også laget av samme stoff. Jesus, det faktisk det. Takk for meg. Wow. Vi snakkes. Ha det, ja. Oh! Oh!